Det nemlig et parti som vil ha lokale valutaer. Miljøpartiet De Grønne. Og Lan-Marie Nguyen Berg, velkommen. Takk. Du altså førstekandidat for Miljøpartiet De Grønne i Oslo. Og dere vil altså ha lokale pengeenheter. Hva som galt med den norske krona? Ja, vi ble jo veldig mye ærta for det i forrige valgkamp, men vi går altså ikke til valg på å innføre en lokal valuta i Oslo. Men det står jo i programmet deres at dere vil ha lokale valutaer for å, som kan brukes parallelt med den norske kronen. Hvorfor det? Grunnen til det at det i mange tilfeller har vist seg å støtte lokalt næringsliv. Og et eksempel på det jo for eksempel Grünerløkka-kortet, et kort på Grünerløkka som motiverer folk til å kunne kjøpe varer på Grünerløkka i enkelte butikker på Grünerløkka. Et annet eksempel for eksempel Framtiden i våre hender, når de har byttemarkeder. Så kan man levere en t-skjorte, og så kan man få, som man vil bytte bort. Det jo ikke lokale valuta. Jo, men da får man 2 poletter tilbake igjen. Disse polettene du vil utvikle videre, da? Altså, ja, vi at man kan jo, bruke i stedet for kroner? Ja, vi går jo som sagt ikke til valg på dette her i Oslo, så det blir jo ikke relevant for Oslo-valgkampen. Men det står at altså, det jo lokal valuta, så det må jo være lokalpartiene som skal ha det. Men jeg har lyst til å spørre deg om en annen ting, siden det økonomisk politikken veldig usikker på når det gjelder dere. Dere skal altså avvikle all petroleumsvirksomhet i løpet av 18 år. Hva skal de 240.000 menneskene som jobber i oljesektoren da bedrive? Og det De Grønne vil. Vi har en styrt politikk. Ja, men hva skal de gjøre? Ja, vi vil jo at de skal jobbe innenfor havvind, innenfor kollektivtransport. 240.000? Ja, dette er helt mulig. Havvind? Ja. Hvem det som skal betale for de arbeidsplassene? Nei, altså på 1970-tallet så vedtok Stortinget at Norge skulle bli en oljenasjon. Ja, men det var jo selskaper, det var jo amerikanske Philips og ja. Amoco og sånn som kom inn, men hvem det som skal betale lønningene til disse 240.000? Jo, men på samme måte så kan vi også utvikle en næring innenfor havvind i Norge, offshore havvind. Ja, det greit nok, men 240.000 for å bygge havvindmøller? Ja, og så ser du for eksempel inn kollektivtrafikk da. Vi i De Grønne ønsker å doble satsingen på kollektivtrafikk. Ja, men hvordan skal du betale dette? Dette må jo betales av det offentlige. Ja, selvfølgelig må jo staten. Du tar jo vekk oljepengene, men staten skal betale det. Hva? Dette her jo det eneste ansvarlige å gjøre. Hvor for at de pengene? Ikke skal risikere at folk mister jobbene sine, ikke har et sted å gå til. Da må vi planlegge for hva de skal jobbe med, når vi vet at dette her en næring som vi ikke kan ha i fremtiden. Jo, men du vet jo ikke hvem som skal betale lønningene. Jo, vi vet jo at staten skal ansette disse menneskene for å bygge kollektivtrafikk som vi trenger for å kunne reise bærekraftig. I tillegg okay, staten skal betale, men de får ikke noe mer penger inn fordi oljevirksomheten slutt. Vi har et veldig godt eksempel det grønne skiftet. Den enkleste måten å få til et grønt skifte på jo å bygge ut vannkraften. Da kan, altså hvis du bygger ut all vannkraft i Norge som enda ikke bygd ut, så kan du få strøm nok til 6 millioner europæere som i dag har strøm fra kullkraft. Er det en god idé? Vi har i dag hatt en feilslått økonomisk politikk i mange år, hvor vi fortsetter å satse på oljeindustrien. Jeg spurte om det var en god idé å bygge ut vannkraften. Det kan være en god idé å bygge ut vannkraft, men det enda bedre idé å bruke den kompetansen vi har offshore. Vi har bygget oss opp offshore. Ja, men vil du bygge ut vannkraften, eller vil du ikke gjøre det? Det jo den reneste energi vi har. Jeg ønsker at vi skal satse på fornybar energi i Norge. Ja, som vannkraft. For eksempel vannkraft. Ja. Men jeg synes at vi skal bruke den kompetansen vi har innenfor offshore-næringen, slik at disse ingeniørene kan... Skal du bygge ut vannkraften, eller skal du ikke bygge den ut? Jeg ser ikke hvorfor vi skal satse på vannkraft når vi har satset enda mer på vannkraft nå. Når vi kan det den reneste energi og det raskeste måten å få mer fornybar energi. Vi har bygget ut veldig mange vassdrag og elver i Norge allerede. Ja, det har vi, men det det som det letteste å gjøre. Det der vi kommer raskest fram til resultater som vi kan erstatte kullkraften med. Det som vi trenger i Norge, det at vi satser på energi som vi kan ha en ledende rolle i å eksportere. Offshore vind en av de satsingsområdene. Vind? Mm. Det vind som skal redde Norge. Nei, vi har fremmet det på Stortinget, at vi ønsker en satsing på offshore vind, og det kan være med å vise vei i det grønne skiftet. Tror du at offshore vind kan produsere strøm til 6 millioner mennesker? Jeg tror at vi kan få til veldig mye. Nei, du svar på spørsmålet. Tror du at du kan produsere offshore vind til 6 millioner mennesker? Det kan godt være. Vi har veldig mye muligheter. 50 terawattimer fra offshore vind?
Jeg ingen ingeniør, så jeg kan ikke svare deg på det spørsmålet på stående fot. Men det vi vet at vi har nødt til å flytte investeringene fra oljeindustrien og til fornybarindustrien. Og i dag så subsidierer staten norsk oljeindustri med 30 milliarder kroner i året. Takk skal du ha. Nå tiden vår ute. Lan Marie Noen Berg fra Miljøpartiet De Grønne.